liker ikke å se på deg selv. Torvald, nå skal jeg intervjue deg og meg fra Sunndalsøra til Facebook. Ja. Hvordan intervjuer du deg selv? vi to ser inn i kamera her, ja. Og nå kan du fortelle hvor vi er. Ja, vi er i Sunndal, og på kunstskolen i Sunndal. Ja. Og vi har jo hørt og sett de i aksjon. Ja. Jeg ikke si ja hele tiden. Nei. Nei, men det viktig at jeg... Nei, da går vi til neste spørsmål. Ja, og så, nå kom det en liten... Vi gjør sånn, tror jeg. Nei, altså, du er på valgkamp, og jeg er på valgkamp. Ja. Og møtte hverandre... Her. Her, ja. Helt tilfeldig. Ja. Helt tilfeldig. Ja, og det var tilfeldighetene. Altså, ja. Torvald ute og reiser, og jeg ute og reiser, og Torvald reiser nesten mer enn meg. Nei. Ikke? Du må ikke overdrive. Nei. Jeg ble spurt nettopp hvem er du ringer mest på, ja. Karin og meg. Ja. Og da sa jeg Karin, for jeg tror det styrker deg i valgkampen. Ja. Fordi jeg har en tendens til å overdrive, ja. Men ikke du, nei. Og ikke Karin. Nei, så du mener jeg skal si at jeg reiser mer enn deg? Ja. Ja. Det er helt da sier vi det sånn. Ja. Ja. Det er bra. Men det vi gjør er at vi er i Sunndalen, og her har jeg snakket om arbeidsplasser, aluminium. For her er dette er en stor industrikommune, og det handler om å skape... Vi har også snakket om kultur, var på kulturskole, og det handler om å dele, og jeg sa at denne kommunen handler både om det vi lever av og det vi lever for, kulturen. Og så er det strålende solskinn her. Det har vært en stor dag. Torvald, nå tror jeg du og jeg har gjennomført vårt første... Er det ikke naturlig for deg å spørre hva jeg snakket om? Jo! Jo, det vet jeg. Det opptar jeg. Ja, det er sant. Vent litt, kommer det spørsmålet. Hva har du snakket om, Torvald? Jeg har snakket om fellesskap og solidaritet. Det er bra. Ja, til hvem da? Til et møte her på helseheimen, eller eldreheimen, ja. Eller sånn. Det var, jeg tror det var åpent møte, ja, var det ikke det? Jo. Pensionistsenteret. Og Tove Lise Torve, som var ordfører, nå er på Stortinget fra Arbeiderpartiet her, ja. Som vår tredje kandidat til Møre og Romsdal, hun sa det var kjempestemning, og masse folk. Og hun bæres frem. Ja. Noe av alle mennesker. Jeg har ikke truffet noen Nei. Som ikke er for henne. Og det skjønner jeg. Nei, og det er vel litt derfor du er her også. Ja, for å passe på at hun kan fortsette på Stortinget. Ja, og det er jeg helt sikker på. Ja, det er trygg og glad for at hun kommer inn. Ja, det er veldig fint. Da tror jeg vi skal si takk for oppmerksomheten til alle våre venner på Facebook. Ja, jeg har ingen venner på Facebook, men... Jeg synes det er hyggelig at du har. Ja, men etter dette har du mange, tror jeg. Nå skal jeg bare trykke på stopp-knappen. Okay. Ha det godt. Ja, takk.